Ja, nå det filmmodus. Ja. Det bra. Ekstremt dårlig da. Ja, vi har vinnet en etappe.
Ja, det var... Jeg ikke helt med i skikket. Kandidat, hvis den ligger lint i... Jeg så du fikk en ned. Hadde det vært... Det han så fløy med crossfit-feier, da. Hæ? Han så Det går om at man er rolig forbi nå. Lekker du kvart seg litt? Ja. Er det mulig? Har du ingen kvart så flekk lenger? Rolig på parkersen der. Du har vært inne fast i gymstaden? Nei, ja, akkurat nå jeg satt opp her. Skjedde noe med ballen og jeg tror jeg fikk det. Nej.
Ja, ja, sånn, ja. Må jeg gjøre. Ja, ok. For jeg skal zoome inn på publikum etter. Det er jeg som sitter der borte. Mm. Du må få med... Er det noe? Ja. Ja? De alltid får en sånn her FIFA referee... Ja. Det er alt faktisk noe jævlig. Det så du litt. Jævlig blitt hos, det blir tro. Hva? Jeg har tatt en bil, eller? Jeg har ikke vært det, men jeg ble det nå. Jeg tror jeg løper inn. Men det kan bare være... Det er typisk for det er sommer, da. Jeg føler ikke det påvirker meg nå, det er bare irriterende. Det er jo typisk som sommer på den høsten, da. Ja. Jeg tror nesten alle får det. Jeg gjør også det. Ja. Det er en standard. Typisk ut som jeg har uten i bilen, eller en form, eller på. Ja, det er jævlig typisk. Hvor lenge blir du hjemme nå? Det er jo vann. Det er det. Skulle vi tro at du var med på Gumball-festivalen? Åh, jævlig! Nei, det kan være deg, eller? Det får litt ikke av med gulene, ja. Ja, det er jo alltid på lørdag, kanskje, så det... Ja, ja, ja. Langevært, følger med. Ja. Har du lagt en del på min? Ja, det var en sånn liten hevel, det. Var det? Ja, det var det. Men hva for hendene vi har på? Kjører deg på? Du var 11, da var det jo lagt på hendene på venstre siden. Det er liksom det, ja. Ja, jo, jo, det går fint, men det beste er jo å ha frihandler. Ja, men jeg har en fri. Var det første gang? Ja, ja. Det er nok tjent på deg, i hvert fall. Ja, dere hadde to stykker og to på en gang. Ja, så hadde jeg sånne plåter med tomme gang på sengen vår, da. Men ja, det var jo... Ja, jeg så det bildet, det var jævlig bra, det var på Heiberet. Ja. Det kom. Ja, veldig bra, ja. Håper det blir rentagelses neste år. Ja. Årets suksess må det jo bare fortsette. 250 000 år i år. Ja, det var skudd ut på en vei. Ok. Det ble jævlig full etter hvert, da, men det er jo ganske standard. Jeg trenger ikke månedskort heller, da, antenns. Jeg har ikke det. Nei, jævlig greit. Altså, citybike, vet du, sykler som en galning. Ja, ja, ja. Ja, men hvorfor ikke? Du ligger så nærme sentrum allikevel, så da har du jo alt du trenger i nærhet. Håndtrå! Hvor er Oslo bor du, Thomas? Hæ? Hvor er Oslo bor du? Nå skal jeg bo på Anker. Det er jo rett veldig løkka. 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 Altså, bodde jeg nå i år, så bodde jeg i Svart.